Hva betyr Finnfast for Rydjabø videregående skole, rektor Magnus Mathisen? Finnfast betyr jo at vi har muligheter for å få flere elever til skolen, først og fremst fra Rennesøy og Randeberg. Og så betyr det jo liksom at vi er liksom en litt mer del av fastlandet, på godt og vondt. Og du vil da, Rennesøy og Randeberg blir en satsingsområde for deg? Det vil bli nye satsingsområder for å få flere elever til å komme til den mest triveligste skolen i hele fylket. Og du mener det at stavangerfolk ser båt og ferger som et hinder for å komme til Ryfylket? Byfolk er jo forholdsvis enkle mennesker. De takler jo selvfølgelig buss og bane, men det å sette seg i en båt og oppdage Ryfylket, det hadde heldigvis ikke alle sammen oppdaget ennå. Og derfor er det viktig at du fjerner den sånn psykologiske barrieren liksom, dette her. Så jeg tror nok at flere vil oppdage Ryfylket av stavangerfolk nå når vi får Finnfast. Hvem skal klippe snoren når Finnfast blir åpnet i oktober? Vel, siden jeg selv sluttet som politiker, så tror jeg faktisk at jeg heller vil si det at det som fortjener å klippe snoren er Jorunn Strand Vestbø. Hva med Oluf? Oluf er ikke helt sikker på om han passer inn i det her Ryfylke-sammenhengen her. Han er jo fæle bandet, så han kunne jo lire av seg noen kraftige salve ved åpningen av Finnfast. Jeg tror ikke det var en god idé. Du kunne rast i sammen hele Finnfast? Ja, han kunne i alle fall tråkket noen KrF-ere på derne.